Hei sann, alle sammen. Hei. Velkommen til min YouTube-kanal. Her en liten sånn flytteoppdatering. Her går det så det suser. Sakte og sikkert. Nå driver jeg så vidt få opp riggen min og setupet mitt. Jeg er ikke helt ferdig ennå. Og det er litt av det jeg skal si nå. Det er at jeg skrev på Discord i går at jeg skulle prøve på stream. Eller jeg tror jeg skrev at jeg skulle streame i dag, men det blir litt vanskelig, som det er kjent nå. Klokka er jo litt over 11 nå, så jeg, ja, det ble ikke noe i dag da. Det er fordi at plasseringen av utstyret mitt, den jeg må en tur på i butikken de nærmeste dagene for å kunne få kjøpt nye diverse kabler, ekstra som minibord å ha ved siden av setupet, pluss andre ting som dukker opp en liste nå, sånn jeg må få skaffa før jeg i det hele tatt kan streame og kjøre litt Eurotruck og sånn. Som jeg har vist tidligere video, tror jeg, eller noe på TikTok og sånn, så bruker jeg Thrustmaster-ratt og sånn der G27-ratt, noe Logitech G27 ratt, eller pedalene til G27 da, for å si det riktig. Bare, det er så sent nå, jeg er så litt trøtt nå, men G27 pedaler bruker jeg, og da må jeg bruke G27 rattet, rattbassen, koblet i tillegg til, og den har jeg nå problemer med å koble opp. Jeg finner en løsning, men jeg må kanskje mekke litt, eller så må jeg finne en annen løsning, kanskje skaffe nye pedaler som jeg egner seg til Thrustmaster, eller om jeg bare undersøker litt om jeg kan få skaffa nye disse pedalene som jeg snakka om tidligere, da. Og jeg setter lenger en link til de pedalene som jeg ønsker, da, i beskrivelsen her, hvis jeg får det til innen jeg har fått lagt ut video. Så da, ja. Men uansett, da. Sum summarum. Jeg driver på og flytter enda. Jeg skal prøve å ta siste rest for gamleleiligheten nå førstkommende helg. Og denne min gidder jeg ikke å redigere, bare laste den opp sånn den er. Så jeg håper dere skjønner at det tok litt tid enn jeg hadde planlagt. Og det er litt synd, men sånn er det. Nytt hjem, og når utstyret har stått et sted, og utstyret tar meg hit, er beregnet for det området jeg har satt opp på, da, og så skal jeg ta over på nytt sted. Det kan være litt endringer i planene. Men sum summarum, så går det bra her. Og en annen ting, det er at jeg får 1000 abonnenter til sammen, på over 1000 abonnenter på denne kanalen her, så blir det house tour av leiligheten min. Ikke bare i house tour her, også garasjen. For den, der har jeg spennende prosjekter på gang. Så det gleder jeg meg veldig til. Så får jeg 1000 abonnenter. Blir det house tour, garage tour, holdt på å si. Der skal jeg vise fram et spennende prosjekt. Eller flere spennende prosjekter, da. Og ikke nok med, da skal jeg sette opp video. Da kommer det sette opp video en gang i året. Det vil si på nytt, sånn på nyåret hvert år, men siden mange har spurt om det, så kommer jeg til å ha det en setup-video. Men da slår jeg det sammen med Holstorm og alt det der. Da skal jeg ha det da skal jeg ha over 1000 abonnenter på kanalen. Så håper jeg har en forståelse for. Beklager at videoen virker litt rar og ikke noe redigert og sånn. Det er fordi jeg har ikke kommet helt ordentlig på plass med utstyret mitt. Det har vært litt andre ting å ta tak i nå. Men det går seg til. Det går så bra. Så det var deilig å lage video, snakke, stå og prate, eller står jeg ligger i sofaen og prater, men prate litt sånn, det var faktisk hjalp veldig på, ja, det ene og andre. Så jeg savner dere, det gjør jeg. Så, men uansett så ønsker jeg dere en riktig god sommer. Håper det er godt nyttår, men jeg kan si det nå, hvis du ser denne videoen på nyåret, så kan jeg ønske deg godt nyttår, jul og påskehengen selv. Ja da. Nei, men folkens, hvis jeg nå har begynt å bestemme det. Men uansett, ønsker jeg en riktig fin sommer og videre. Og så prekes vi.
Takk for at dere brukte tid å se på det, så snakkes vi. Vi snakkes.